Skal ha kobbersulfat i rør nummer 1 og 3. Ta litt tid å fylle med en loppetenner. Her jo da 0,2 molar, så det jo litt sterkere enn det skal være egentlig, men... litt. Hvis det litt støp på vannet, så skal det være god da. Vi får se. Ja, den greit. Skru på droppetelleren igjen. Sånn. Så i rør nummer 2 skulle det være sølvnitrat. Dette kjøpte jeg fra Fredriksen. Bruk veldig her også. Ja, det forholder det også. Da har vi fått væskene over i dragensrød. Så skru jernspikken opp i rør nummer 1. Sånn. Kobberspikken skru i rør nummer 2. Sånn. Så får vi bare la det stå litt, så skal vi se om det skjer noe også i rør nummer 2 og 3. Ser du at nesten umiddelbart, når jeg hadde pusset der, så begynte det å legge seg et svart belegg på den spikken. Det ser ut som den, eller stiften. Det ser ut som den andre kobberstiften fulgte litt med på den. Det kom et litt belegg på den nå. Men det er tydelig at der jeg pusset, der skjer en reaksjon. Så det er noe sånn tynt lag med irr eller eir på de kobberstiftene som er oppe i flaska. Så her skjer det en reaksjon. Det legger seg et belegg på kobberet. Får vi se da i rør nummer 3. Nei, det er ingenting som har skjedd. Ok, da sier vi at den delen av forsøket er avsluttet. Så, et av spørsmålene til forsøket er hvordan i rør nummer 1, hvordan kan vi vise at det er jernioner i denne her? Den løsningen her, for det som har skjedd er jo at kobberet i løsningen, altså CO2+, det er jo blitt redusert sånn at det blir til fast kobber på spikeren. Mens jernet ruster og gir fra seg Fe2+, eller eventuelt Fe3+, ioner til løsningen. Så lenge den er grønn, så kan vi være bra sikre på at det bare er reaksjonen er kanskje ikke fullført. Det har vært bedre kanskje å bruke det tynnere løsningen, 0,1-løsningen. Men spørsmålet var, hvordan kan vi vise at oppi denne løsningen så er det jernionene? Det var litt derfor jeg tok med det her
målcylindern här, för i den så har vi brukt stålull till att göra rent en sån kobbersulfatlösning. Här ser du att lösningen har blivit sån lysebrun gul. Och den innehåller järnioner. Kobber har fästat sig på stålulla, medan järnionerna vandrar ut i lösningen. Du kan påvisa järnioner. Ska också göra den här. Jag ska fiska upp den spicken efterpå. Men först ska vi se på att du kan påvisa järnioner i den här lösningen. Jag brukar natriumhydroxid. Så först här borta då. Sätter upp ett sån rögensrör. Och har järnsulfatet från den här lösningen upp i det. Så kan man visa att det är järnion upp i där. Vi har tillsatt natriumhydroxid. Nu ser du att du får det man kallar ett grönt bunnfall. Det ser nästan ut som en algeoppblomstring i röret. Lyste lite på den här, ser du? Det är bittesmå gröna korn in här. Den blir lite mörkare efter hvert. Så järnioner kan påvisas att du tillsätter natriumhydroxid. För järnhydroxid, det är ju ett tunglösligt salt kan man säga. Det är ju bara natrium och kalium som lager lättlösliga förbindelser med hydroxidioner, alltså OH-ion. Mens järn, då får du ett bunnfall akkurat som alge. Det vi ska pröva att göra det är att få spicken ut av den här. Och det gör jag ved att kvälla lösningen över i ett annat rör. Nu är det ju en massa kobber i den lösningen. Så vi vill väl kanske också få utfyllning av kobberhydroxid. Men ja. Det är på med natriumhydroxid. Ser ikke den samme reaksjonen. Det blir jo litt maskert av grønnfargen her, men du ser at det er reaksjonen der. Det är vanskeligt att se att det är akkurat kväll här tillbaka till den. Nu ser jag något mer våldsamt här. Då ser du att för att spida upp den här reaktionen mellan järn och kobber i rör nummer 1 så har jag tagit och dyttat någon små bitar med vaska stålull upp i röret. Ansikt med det är att få avfarga röret så att grönfärgen försvinner.
Da vet vi at det jernioner I løsningen der, og ikke kobberioner. Her et bilde jeg tok av reaksjonen etter at den gjennomført. Først ble røret med kobbersulfat og jernspiker renset med stålull. Da var det ingenting grønt å se I løsningen etter at det hadde blitt gjort. Så hadde jeg noen dråper med natriumhydroksid ned I den løsningen. Da får man et grønt bunnfall omtrent midt I røret der, mens mesteparten av løsningen blir brun. Grunnen til at det brunfarge I stedet for den grønnfargen som vi så I sted, det at først går jernet over til Fe2+, og så går det videre over til Fe3+. Og det Fe3+-ionene som reagerer med hydroksidionene og lager det brune bunnfallet. Men vi ser fortsatt litt grønt bunnfall I midten her. Så konklusjonen blir at I den løsningen der kobbersulfatet reagerte med jern, så det nå kommet jernioner I løsningen. Og det vel svaret på den oppgaven som vi fikk I forbindelse med forsøket.